Hei, Nico. Det ender 2-2 her etter en litt kaotisk avslutning. Vi får et rødt der, og da blir det vanskelig. Hvordan oppsummerer du det? Nei, det er som du sier, når vi får rødt så blir det vanskelig, men vi styrer så å si hele kampen, og så får vi et rødt i midten av andre gang. Da mister vi litt momentum og blir presset litt bakover, men jeg synes vi er kjempebra. Vi kunne selvfølgelig ha skort et par mål til i første gang, hvor vi dominerer det totalt. Så det er, men det er jævlig bittert å sitte her nå med bare ett poeng, for det her er en kamp vi skal ha tre poeng. Raufoss neste mandag, hva tenker du? Nei, det er bare å omstille med en gang. Det kommer kamper hver helg fremover som blir utrolig viktige, så vi må bare kjøre på og omstille og resultere godt, fordi vi må begynne å ta tre poengene, og det skal starte neste helg.